Nå skal vi se på normalisering. Og så bare gå kjapt gjennom innledninga, for jeg trenger ikke å sitte og lese opp dette dokumentet for dere. Men målet er å skape en tabellstruktur av høy kvalitet. Og vi ønsker ikke at samme opplysning skal være lagra flere ganger, fordi det vil gi problem. Modellering, som vi så på forrige uke, er ovenfra og ned, mens normalisering er nedenfra og opp. Der vi som regel tar utgangspunkt i data som er lagra i regneark. Vi bryter opp i flere tabeller, og vi må passe på at det er mulig å få frem all informasjon ved å sammenføye de nye tabellene. Vi har også flere normalformer som vi skal gjennom. Vi skal bare gå frem til tredje. Før vi kommer i gang, så må vi se litt på begrepene. Vi har funksjonell avhengighet. For eksempel at studentnavn er avhengig av studentnummer. Det kan ikke være motsatt, da hvis vi søker opp et studentnavn, så får vi ikke nødvendigvis riktig studentnummer, for flere studenter kan ha samme navn. Og det samme gjelder kvadratmeterpris, for eksempel. Det er jo avhengig både av pris og størrelse. Og det er et eksempel på full funksjonell avhengighet, i motsetning til at du bare er avhengig av én. Så du er avhengig av flere. Vi har kandidatnøkkel. Og det er det som unikt identifiserer en rad. Og det er de kandidatnøklene vi velger som primærnøkkel. Litt eksempler her, så er både studentnummer og fødselsnummer en slik kandidatnøkkel.